Det er veldig mange som har spurt meg om akkurat den prosessen her. Om hjertedyr og hvorfor jeg valgte kremering på hundene, eller hvorfor jeg velger kremering på hundene. Og min erfaring og opplevelse av det hele på dette her. Jeg skjønner om noen ikke orker å se, men her er min erfaring med det. Da var det over. Dette her var Dakota. Hun var en 13,5 år gammel blumøl border collie tispe. Min første blumøl. Hun blir definitivt ikke den siste. Men hun tok meg med på sinnssykt mye rart i sin tid. Og hun har vært sammen med enten meg eller Bjørn Olav 24-7 i alle disse årene. Så hun var en del av flokken, hun var en del av familien. Og for meg så er det naturlig å gå gjennom denne prosessen nå, det jeg har gjort med de siste hundene mine. Fordi for meg så blir det et verdig farvel. Jeg måtte la henne slippe, valgte å la henne slippe, da hun uka før fikk noe som kunne minne om et slag. Tok henne til dyrlegen og oppdaget også veldig mye annet feil. Så jeg hadde sett det over tid, og jeg valgte å la henne få slippe når hun var bitte litt på topp. Kontra å vente til hun fikk veldig, veldig, veldig vondt. For er det én ting som går høyt hos meg, så er det dyrevelferd. Og mine hunder skal ikke ha det vondt. Siden vi valgte å få dyrlegen hjem til oss og avslutte der, så valgte vi også å kjøre henne til hjertedyr i Drammen. Dette er selvfølgelig opp til hver enkelt hva man vil gjøre i den prosessen der, men vi gjorde det. Den prosessen dere ser nå, det er at jeg får en tag med et nummer på. Den andre taggen, den settes fast rundt halsen på Dakota og blir med på hele kremeringsprosessen, sånn at når jeg får tilbake den posen, så vet jeg at det er lille blå som er i urna. Alle sørger jo forskjellig. Alle er vi jo forskjellige. Bare se på Bjørn Olav og meg. Vi hadde to nesten vidt forskjellige måter å sørge på. Jeg hadde nok kommet bitte litt lenger enn Bjørn Olav. Og jeg er fremdeles litt lenger enn Bjørn Olav nå en uke etterpå. Men det betyr ikke at den ene måten er feil eller kontra den andre. Men vi takler ting på forskjellige måter. Men jeg tror at det som hjalp meg i den settingen her, det var at vi fikk empati, vi fikk forståelse, vi blei godt ivaretatt, vi fikk alenetid, vi fikk liksom gjennomgå prosessen med det det var å velge urne og gjøre alt uten at det blei noe stress. Og vi fikk tilbud om å hente henne igjen allerede dagen etterpå. Så det var liksom hele atmosfæren og hele prosessen gjorde at ting ble ikke veldig mye enklere, misforstå meg rett, fordi savnet er jo enormt uansett når du vrir og vender på det. Men jeg har ikke noe dårlig følelse, og jeg dro derfra med en følelse om at avgjørelsen var riktig. Og at nå hadde ikke lilleblå vondt mer. Her skal vi da velge urne, og her fikk Bjørn Olav førstevalget, holdt jeg på å si. Og det ble denne svarte her med gullpoter på. Jeg var ikke helt enig til å begynne med, men når jeg fikk den hjem og fikk sett litt mer på den, så var det greit. Og den var faktisk fin, matt, fin, svart farge med gullpoter på. Allerede dagen etterpå kunne vi hente henne, og her ser dere min tag. Og her ser dere taggen til lille blå. Hun har vært med henne hele veien.